heter Maren Kolk-Motten og psykolog i Senterpleis. Jeg skal nå snakke om ledelse av stress og emosjoner. Å lede stress og emosjoner er en kompetanse som følger. Her har vi litt ulike utgangspunkt, avhengig av hvordan vi er skrudd sammen, og hvordan vi har øvd på dette tidligere i eget liv. Det innebærer at man kunne legge merke til, gjenkjenne, tolerere og regulere både egne og andres reaksjon. Og det er en ganske kompleks øvelse, men som gjør at det går an å trene på å bli bedre på som leder. Jeg vil snakke litt mer om hvorfor kunnskap om stress og emosjoner er viktig for deg som leder i barnevernet. Jeg tenker kanskje at det sier seg selv. Både ledere og kontaktpersoner i barnevernet møter mange mennesker som kjenner på mye stress og negative følelser i livet. Det betyr at stress og negative følelser er en stor del av arbeidshverdagen deres. Og som leder så har du et ekstra ansvar for dette. Du har på mange måter et foreldreansvar i relasjon til dine ansatte, og din emosjonelle kompetanse reflekterer i stor grad hvordan du mestrer denne rollen. Og da må du vite litt om hvordan du reagerer på stress og negative følelser. Hva gjør du når du blir usikker eller redd? Det som skjer er at hvis vi kommer i en situasjon der vi ikke vet helt hvordan vi skal håndtere det som skjer, så kan vi oppleve å få en for fryktig reaksjon. Den ser vi på, kommer til uttrykk på tre forskjellige måter. Enten så kan det være en sånn angrepsreaksjon, der man enten blir sint selv, eller på en måte prøver å forsvare seg på helt annet vis, fordi at det her blir så på tilbake. Eller så kan det være en sånn, det vi kaller en frysreaksjon, der man bare prøver å overse det som skjer. Og tenke at hvis man bare later som ingenting, så går det her over. En tredje variant, det er en fluktreaksjon, der man tenker at hvis man, at man prøver å komme seg unna, at man, hvis man går ut fra situasjonen, så vil det her være over når man kommer tilbake. Det her er en nyttig, sant? Når man står i overfor reelle fare. Den grunnen til at det her blir utviklet til å være reaksjoner som vi alle mennesker har. Det problemet er at følelser hos andre, eller følelsesreaksjoner i seg selv, er ikke farlig. Så det her vil være ganske uhensiktsmessige strategier når det kommer til å håndtere de her situasjonene best mulig. Så poenget med å tilegne seg mer kunnskap om både stress, negativ stress og negative emosjoner er, vil nettopp gjøre at man kan føle seg tryggere i håndtering av det her. Og da må du vite litt om hva det er. Stress og følelser har to felles komponenter. Det er en aktivering av nervesystemet, en fysisk reaksjon, og så er det en subjektiv opplevelse, altså en tolkning av det som skjer i kroppen. Funker om du gjør det, om hva som skjer. Men så er jo ikke stress og følelser det samme. Hvis vi starter med stress, så opplever vi en utskillelse av stresshormon i kroppen når det kommer en oppgave eller noe ytre som vi må håndtere på et eller annet vis. Når vi må mobilisere ressurser. Hvis det her er en oppgave som vi vurderer at vi kan håndtere, så opplever vi å klare å mestre, så opplever vi det her ikke som noe negativt. Vi trenger også litt stress for å være i gang. Dette er jo energi som får til å skje i oss. Problemet er hvis du kommer over på høyresiden og kommer hjem på denne, som viser forholdet mellom stress og prestasjon. Fordi at hvis du bygger over på høyresiden, så har du for mye stress. Du vurderer at
de kravene som fylles på omgivelsene større enn de ressursene som du har inne til å håndtere den her. Og da vil også produksjonsevnen din og prestasjonsevnen din gå ned. Dette kan du helt sikkert kjenne deg med. Og de dagene du har fullt å gjøre, så vil du ikke være spesielt produktiv heller. Og hvis du blir alt for mye, så vet du heller ikke hvor du skal starte. Så det her betyr at du som leder har to oppgaver, og det ene og viktigste å finne ut ditt eget optimale stressnivå. Hva er det som er et optimalt sted for deg å være, for å prestere og kjenne på mestring? Og det samme gjelder også i relasjon til medarbeidere dine. Når det behov for det, så er det en av dine oppgaver å finne ut av hvor deres optimale stressnivå er. Det var egentlig det jeg tenkte å si om stress. Vi går videre til emosjoner, og her tar jeg utgangspunkt i Ekmans primære emosjoner. Det er 5 ulike primære emosjoner, der andre sekundære emosjoner ringer ut fra det. Og de her grunnleggende emosjonene er frykt, tristhet, sinne, avsky og glede. Som du kanskje har merket det, så er 4 av 5 det vi definerer som negative. Og vi har ulike problemer, og det som litt lett å glemme med er at det her med følelser eller emosjoner, det et eget navigasjonssystem. Det et signalsystem som gir oss informasjon om behovene våre og hva som viktig å legge merke til. Det blir problematisk for oss hvis vi overser det her over tid, fordi at vi ikke da har noen mulighet til å finne ut av de her tingene på andre vis, hvis vi innhører det. Jeg tenker at vi gjør noen eksempler ved å gå gjennom noen funksjoner. Sinne, for eksempel. Selv om det ubehagelig å være sint, så det noe med å prøve å tenke til hva er det sinne vil fortelle oss. Det hjelper oss med å sette grenser for oss selv, fortelle at det her er ikke ordentlig for meg. Det oppstår også sinne i oss hvis vi kjenner at hvis vi møter mot og stand eller noen hindringer på vei mot et mål, det mobiliserer oss til å ta noen grep. Tristhet kjenner vi på når vi opplever noen form for tap. Det gir oss signalen om at det er noen ting som mangler. Eller at vi kjenner også, kan også kjenne på det hvis vi blir såret. Hvis det er noen som sier noe ting som gjør at vi blir løs. Frykt. Det er viktig for at vi ikke skal utsette oss for ting som farlige for oss. Og det samme med avsky er viktig for å fortelle oss hva som bra for oss og ikke. Og hva som vi liker og ikke. Og hva vi burde holde oss unna. Glede er noe som vi skal kunne kjenne på når vi opplever mestring. Og vi får det. Og oppgaven gjør og får til å leve livet litt som du helst. Og litt av poenget med å aktualisere det her er at vi har en tendens til å undervurdere viktigheten. Vi har en tendens til å tro at det her kan vi finne ut av bare ved å tenke oss frem til det. Men det er noe med at vi har ikke muligheten til å få den samme informasjonen bare ved å logisk tenke oss frem til den hjemme. Men litt av poenget er at, og de dukker opp uansett, sant? Det er jo sånn som at vi kan bestemme oss for at de ikke skal være til stede. Og da er det noe med å vite hvordan skal vi håndtere dem. Og vi ønsker jo at de negative følelsene skal få dominere minst mulig. Vi har det jo best hvis en streng trygghet, glede og det som kjenner tegnet arbeidsplassene rett. Men for at det skal være mulig, så er de her negative reaksjonene nødt til å få litt plass når situasjonen krever det. For det er mange følelser kommer i situasjonsbestemt. Det er ikke sånn at det her er vedvarende tilstander, men de vil komme når situasjonen krever det, og så vil de gå hvis de har den responsen de krever, eller ønsker. Og det her betyr da at for arbeidslivet betyr det at vi må være akseptert å ha en dårlig dag, vi må være akseptert å gjøre feil,
og det å være frustrert og få med forståelse og det rom for det her sant? Så vil man kunne legge det bak seg men for at man skal få denne tryggheten I et arbeidsmiljø så må det være litt plass til den egentlig og da må vi som leder få det sant? De må selv om det ubehagelig så det noe med at det ikke farlig. Og det, derfor så må man øke eget toleranse grunnlag for å klare å mestre det. For det ganske trenende. En ting jeg håndterer sine egne, men også skal jeg klare å håndtere andres. Det var... Så som du kanskje skjønner, så det her med å leve emosjoner en balansekunst. Og når det kommer til menneskelig fungering, så det såpass mange usikkerhetsmomenter at du antageligvis vil trekke feil noen ganger likevel. Og det helt greit. Det ikke sikkert alltid riktig å bruke masse energi på han eller hun som alltid, eller aldri blir fornøyd, uansett hva du gjør, eller de som på en måte litt sementert I en grunnvalpe på jobb. Det kan hende at det nok veldig litt sånn, okay, men I en lederrolle så det noe med at man må prioritere tiden. Og hvis man noen allerede sementert, må man vurdere hvor stor betydning det her har da, mot valgordene slik at du skal kunne få tak I det der og da. For det her situasjonsbestemt på kongress. Og ved å ta tak I ting underveis, så vil du kunne og hindre at ting ser underveis. Og så det neste her, da, at et viktig poeng at hvis vi tråkker feil og ikke klarer å få med oss det som skjedde I den situasjonen, så noe med at da må du som leder kunne ha denne reparasjonen I etterkant. Når du har fått en uheldig situasjon. Eller et av dine valg har ført at man har følt seg oversett, eller plukket på, eller til siden satt. Og man kvider seg på å si unnskyld eller beklager, fordi at man setter likhetstegn mellom en beklagelse og at man bare innrømmer at man har vært litt feil. Og jeg tenker at det her også en av utbrett misforståelse. Man kan veldig fint si unnskyld for at situasjonen ble som den ble. Beklager at man ble såret, hvordan ting kom ut, og hvordan ting ble sagt, og likevel kunne stå for innholdet. Gjerne bare formulert som en egen tolkning. Sant? Dette var min opplevelse, eller en sånn din følelse. Sant? Og det å kunne sette opp og si, hei du, det der var litt dumt, jeg skulle ha tenkt det akkurat sånn. Kan jeg ta en runde til på for å få oppklart det her? Sant? For det handler om å sette ord på ditt bidrag inn I situasjonen, og at når da utfallet ikke ble som ønsket. Og det her en del av lederansvaret, eller foreldreansvaret da. Hvis du ikke tar de her innom, så vil det forplantes andre steder. Problemet hvis vi konsekvent overså, skjer sånn de her situasjonsbestemte stress og negative følelser. Fordi at automaten nå, det går for at vi ikke skal nære det som vi ikke vil at skal gro. Men det ikke alltid at den logikken sånn også, fordi at blir det oversett. Og vil heller ikke forsvinne. Så det betyr da at man kanskje må øve inn et mennesker utklok. Når det skjer ting, det blir en form for eksponering. For det dessverre en utmaning å lage seg et strå. For det gjerne sammen med medarbeidere for å ha denne kulturen som trygg nok til at det greit at ikke alt bare bra hele tiden. Samtidig som at det ikke skal bli såpass nedsunkel, men jeg skal ikke bade I det her negative, det sant? Derfor jeg litt opptatt av at også det her regner på minst. Og så det noe å huske på at selv om du eksponerer deg og øver deg, så blir aldri det her med negativ stress og negative emosjoner oppleves behagelig. Men som leder så må du bygge opp denne toleransen, både for egne og andres følelser. Og gjør du det her, da, så det en finurlig vei til lojalitet, og det trenger du sant, for å få folk med på din ledende ambisjon I barnevernet. Lykke til, og takk for ditt neste.